God morgen! I dag det 150 dager siden jeg for første gang flyttet for meg selv. I en anledning har jeg tenkt å ha den mest ærlige dialogen jeg noensinne har hatt på denne YouTube-kanalen om akkurat hvordan det var, og gi dere en slags guide og råd og bare hvordan det hele har vært. Så hvis du skal flytte ut i fremtiden, enten om det neste uke eller om 5 år, kjære til alle 05-erne, jeg ser dere, så håper jeg at denne videoen kan hjelpe dere, i hvert fall litt. Og forresten, hei, jeg heter Madeleine, jeg 19 år gammel, jeg bor i London, studerer her, verdens beste by, helt unbiased, obviously. Og du ser opp på min norske YouTube-kanal, så velkommen. Det å flytte fra foreldre for det første en veldig befriende prosess. Du innser på en måte hvor selvstendig du faktisk og du blir prøvd på mange måter du aldri har blitt prøvd på før. Det gir deg på en måte en sjanse til å finne ut akkurat hvem du og hvilke verdier du har med deg. Jeg i hvert fall veldig klar for å bo på meg selv og klare meg selv. Eller det var i hvert fall sånn jeg følte det. Æsj, det vaskes. Hallo og velkommen til Madeleines guide av vasking av klær og andre ting. Madeleines guide til vasking av klær og andre ting. Dette tips som du bør ta med deg når du skal bo alene. Fordi kanskje du vet hvordan du vasker klær når du bor med familien, men å vaske klær alene på en måte en litt annen prosess. Fordi det noen tips og triks du bør ha med deg så du kan spare penger og spare tid. Sengetøy, laken, dynetrekk og så videre. Det kan vaskes sammen med de andre klærne dine. Mørkt sengetøy kan vaskes med mørke klær, lys sengetøy kan vaskes med lyse klær. Kashmir og ullvask det ikke verdt å prøve å spare penger på. Det vaskes separat, helst med en bunke for lyst og en bunke for mørkt på, vi sier det sammen, 30 grader med bare ullvask. Ikke noe sånn der pulver, nei, ullvask. Milo, eller hvis du bor i et annet land, noe lignende som laget for ull. Håndklær, alle sammen. De skal alltid i tørketrommel, så de ikke blir sånn ekle og stive, for det ikke noe deilig. Og hvis du har lyst til å ha et delikat hjem, delikat rom, whatever, så bør du tørke håndklærne dine i tørketrommel. Alt annet som regel 40 grader. Og om du bor på et sted sånn som meg, der vaskemaskinen ikke så veldig powerful, og går i stykker ganske ofte, så det sånn at hvitt kan faktisk vaske med farget, fordi mest sannsynlig så vil ikke fargene gå over. Husk på dette, så kanskje du kan bruke mindre tid og penger på vask. For å spare tid kan du også prøve å gjøre ting mens tingene dine i tørketrommelen. Jeg tenker dette en fantastisk mulighet til å dra på en liten løpetur før vi senere må dra på skolen. Jeg tror noe av det første sjokket jeg fikk når jeg flyttet alene, var at den rutinen jeg hadde bygget opp og blitt så glad i var borte. Når man flytter et nytt sted, eller et nytt land, og får masse nye venner, og liksom alt endret, så blir alt liksom snudd på hodet. Fra venner til timeplan til rutiner. Det var veldig rart, fordi den første måneden jeg bodde i London, så trente jeg ikke en eneste dag. Så jeg gikk med andre ord fra å trene 3 til 4 ganger i uka til ingenting, som var veldig rart, og spesielt for bare sånn tilstanden min inni meg. Fordi jeg var så vant til å på en måte bruke trening for å kompensere for stress, eller for å føle meg bra, og så plutselig så var ikke den delen av meg der lenger. Og jeg hadde ingen anelse hvordan jeg skulle få tid til å både spise og være med venner, og gjøre lekser, og få til alt. Og i tillegg trene. Jeg skjønte liksom ikke hvordan jeg skulle få dagene til å gå opp. Det føltes som jeg sjonglerte 10 000 baller samtidig, som var veldig, veldig slitsomt. Så i november, når jeg endelig fikk en rutine, så ble alt mye enklere. Jeg hadde endelig en tid å spise på, studere på, gå på skolen på, trene på, dusje på. Selvfølgelig var det spontanitert i alt jeg gjorde også, men det var et mønster det jeg gjorde, og det var veldig deilig. Det gjorde at ukene mine ble mye enklere og mye mer forutsigbare. Jeg visste liksom til en viss grad hva jeg skulle gjøre, og når jeg skulle gjøre det. Jeg har pausen over, så melder jeg opp igjen. Det var egentlig min første leksjon, at når man ikke har en rutine, eller man skiller seg fra det livet man pleide å ha, i en lengre periode, så blir man veldig ute av seg selv, hvis det mening. Man blir stresset, mer irritabel, man klarer ikke å gjøre alle de tingene, når man ikke klarer å gjøre alle de tingene man pleide å gjøre før. Men så det ikke bare å lage seg en rutine heller, og bare tro at det kommer til å funke. Det tok meg faktisk 45 dager, og føle at jeg endelig hadde landet. At jeg kom tilbake til å ha en rutine jeg likte, og gjøre ting jeg likte, og fikk tid til alt her i London. Og det var mye eksperimentering og mye å finne frem til akkurat hva som funker, for å
for å komme seg dit. Men når du først kommer dit, så er det en deilig følelse for at du endelig har landet. Men å flytte land, og flytte bosted og flytte seg selv er en veldig stor livsendring. Det skulle jo egentlig bare mangle at det tar litt tid å gå seg til. Noe av det aller første man opplever når man flytter alene, er at man blir nødt til å stole på seg selv på en helt annen måte enn man har gjort før. Om du er som meg, er du kanskje vant til at foreldrene dine er veldig sånn påpasselige på deg, tar ansvar for deg, om du liker det eller ikke. Jeg har hele tiden ansvar for deg, på en måte, og du blir på en måte den personen som er sånn, nei, men det går bra, jeg klarer å være på meg selv, men så er det sånn, nei, men det er vi som har ansvar for deg. Du vet også at du alltid kan stole på foreldrene dine, fordi de har alltid vært der for deg. Du har kjent dem siden du var baby, de har tatt vare på deg hele livet, så du må på en måte naturligvis stole på dem. Og det samme gjelder egentlig venner du har hatt veldig lenge. Du vet at du kan stole på dem, fordi du har kjent dem siden du var kjempeliten. Når du flytter til et nytt land, og spesielt hvis du gjør det helt alene, eller til et nytt sted, eller for deg selv, så er det nødt til å finne nye personer som kan fylle de rollene. Og det kan være veldig vanskelig. Og om du flytter til en sånn ny by, sånn som jeg gjorde, så er du nødt til å bare stole på instinktene dine. At du finner de riktige, troverdige, rette folkene å være sammen med, som du faktisk kan stole på. Og det er liksom det med å stole på instinktene sine for 100% for første gang, som er så skummelt og vanskelig. Fordi man vet ikke om de venner man har valgt seg er riktige før man har kjent dem veldig lenge. Og hvis det er helt nye folk, så kjenner du ikke foreldrene deres eller vennene deres heller, så det blir på en måte så vanskelig å danne seg på en måte assumptions om disse folkene. Du blir bare på en måte nødt til å stole på deg selv, og at du er ansvarlig, og ansvarlighet blir på en måte tatt til et helt nytt nivå enn det noen gang har blitt før. Fordi du er den eneste som er ansvarlig for deg selv, fordi du ikke kan stole på andre mennesker før du liksom kjenner dem veldig, veldig godt. Og til og med når du kjenner dem godt, så er det sånn, ok, kan du egentlig stole på dem like mye som du kan stole på de du vokste opp med, eller foreldrene dine. Så du blir på en måte den eneste som er ordentlig ansvarlig for deg selv. Det blir det du som stiller de spørsmålene som foreldrene dine pleide å stille deg, som du er irritert over. Man blir liksom litt sånn en forelder for seg selv, om det gir mening. Det er rart med det, men de tingene foreldrene dine pleide å si til deg, som vær tidlig hjemme, ikke sitte på med andre du ikke kjenner, kom deg trygt hjem, ikke si adressen din til folk, alle sånne ting som foreldrene pleide å si til deg, de sier du på en måte til deg selv, og av den grunn så blir du på en måte ansvarlig for deg selv på en helt annen måte enn noensinne før. Men når du erfarer at du kan gjøre det, er det en veldig befriende følelse. Det å være ansvarlig for seg selv. Da skjønner du på en måte at du endelig er selvstendig. En annen ting man først blir vant til når man bor alene, er å komme hjem til seg selv. Og det jeg mener med det er på en måte, du vet når du er vant til å komme hjem, og så er det folk der, eller om det ikke er folk der, så kommer de til å komme hjem eventually. Enten om det er foreldrene dine, eller søskene dine, eller bestemødrene dine, eller hvem som helst det er i hvert fall noen som er der når du kommer hjem. Jeg var i hvert fall veldig vant til at når jeg kom hjem, så var enten søskene mine, jeg har 2 småsøsken, de var hjemme, ellers var foreldrene mine der, og om de ikke kom hjem for sent, så var det alltid rutine at vi så på TV sammen om kvelden. Men når man bor alene derimot, så blir man på en måte nødt til å bli vant til å være med seg selv, og være komfortabel med å komme hjem til seg selv om kvelden, og bruke alenetid, og ikke lenger crave og se folk, på en måte. Og vite at det går fint, hvis det gir mening. Og det er rart med det, men med tid går alt seg til. Og selv om ting er rart i starten, og så vil det etter hvert bare bli naturlig at ting er sånn der. Men alt i alt, selv om det har vært liksom mye som man må lære når man flytter alene, så er det en veldig bra ting for selvstendighet og for bare å lære mer om seg selv. Og for alle som tenker på å flytte alene, anbefales. Det er en tøff prosess, men du blir selvstendig på en helt annen måte enn før, og det er litt kult. Og det var egentlig det jeg ville si før jeg tar kvelden. Jeg tror alltid at ærlighet varer lengst, og å flytte alene er ikke bare en lett prosess som er kjempegøy. Det er veldig mye man må lære, men det er utrolig befriende, som sagt. Vise at disse leksjonene er viktige, og at om du flytter alene, så kommer du deg gjennom det. Og alle må gjennom det uansett en gang i livet. Hvis du skjønner noen som skal flytte alene i nær fremtid,
så del gjerne denne videoen med dem, så de kan få litt hjelp. Og litt innsikt i hva som kanskje hender. Eller hvis du kjenner noen som akkurat har flyttet alene, så you know what to do. I anledning med denne videoen og 150 dager med å bo alene, så la jeg ut en Instagram-post @MazinglyOfficial om sannheten ved å flytte alene. Så om du ikke har sett den nå, så gå over på Instagram-kontoen min, MazinglyOfficial, og les opp- og nedturer og alt sånt der. Så skal jeg legge meg, jeg er skikkelig trøtt. Vi ses snart. Ha det bra.